Vem var Charles Darwin? Av Debra Hopkinson. I denne boken kan du lese om en fyr som heller ville samle på biller enn å gå på skolen da han var liten, som ble veldig sjøsyk på en 5 år lang reise rundt jorden, og som satte i gang en tankerevolusjon med sin evolusjonsteori. Boken tar for seg Charles Darwins oppvekst, reiser og forskning. Har litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.